Ja, hvis vi skal bli her en stund, trenger jeg noe oppkvikkende. Kan jeg få en bruskit? Du kan skrive det på byttenotan. Greit, Kelsey. Men jeg må sende innkreverne mine på deg snart. Ja, ja, la dem komme. Jeg fikk den fordi jeg satt fast hodet mitt i et gelende. Går det bra med dere? Åh, jeg føler meg kjempebra. Jeg synes denne fargespruten får meg til å se veldig brysende ut. Sånne mengder med pollen må da stride imot en eller annen luftkvalitetsforskrift. De snørrete babyene trenger hjelp. Skinnende gnistongrep! Går det bra med dere? Ja, det hadde gått mye bedre hvis ikke Boris hadde frika ut og dyttet ut alle de blomstene. Boris sa det. Han så onde tre. Et ondt tre? Ja, med et skummelt ansikt. I gamle landet, langt mot nord, spiser trær med ansikter barn. Hvor så du det? Det var der borte. Vet du, dette er et passende øyeblikk til å prøve å bruke badeskum som ansiktsmask. Nei, ellers takk. Jeg fikk såpe i øynene. Du trenger ikke å takke meg. Sånn, ja. Helt ren. Hei, Kelsey, går det bra? Ja da! De blomstene er søte. Det treet er søtt. Det bulkete hodet ditt er søtt. Den kråka som spiser døde småkryp er søtt. Hvordan klarer du å holde på sånn? Jeg bare peker med staven og sier søtt. Nei, jeg mener, hvordan klarer du å virke så glad og sprudlende for alt? Ja, det virker som om du aldri noen gang har vært lei deg. Altså, jeg har ikke alltid vært sånn. Du skjønner, for lenge siden i en veldig fjern galakse bodde en helt gjennomsnittlig jente. Hun flyttet med foreldrene sine fra planet til planet og ble aldri lenge nok i samme solsystem til å bli kjent med noen eller forstå de fremmede kulturene deres. Så hun sluttet å prøve og holdt seg for seg selv. Hun mistet håpet. Men en dag snublet hun og sølte malesakker på klærne sine. Hun var så flau. Helt til hun fikk øye på sitt eget speilbilde. Hun kjente ikke seg selv igjen, men den jenta hun så, likte hun. Fra den dagen sverget hun på at hun ikke skulle stenge seg selv inne lenger. Hun ville la sin indre gnist skinne over hele universet. Jeg er forkjemperen for følelser og positivitet, som slåss mot dårlige fibber i hele galaksen. Jeg er gnistkadetten! Og ingen kan slukke min gnist. Vent, jenta fra fortellingen, var det deg? Jepp, og helt siden den gang har jeg tenkt at jeg ikke skal la livet mitt styres av negativitet. Ok, men hvordan? Du må bare la din indre gnist få komme ut. Ta hånden min, så skal jeg vise deg. Følg med. Først må vi aktivere tryllestavene. Gjenta etter meg. Jeg kaller på de positive kreftene i galaksene og ber dem skinne gjennom meg. Hørte du hva hun sa, galakse? La meg skinne! Jeg tror ikke det virket.